og velkommen så mye tilbake til Minas habitat. I dag skal jeg komme med et lite tips om å merke georgineknollene, nå hvor du fortsatt kan se hvilken blomst som hører til hvilken plante, så at du har litt kontroll til neste vår. Og personlig så driter jeg egentlig i hvilke blomster som står hvor. Jeg ikke så veldig opptatt av at det skal matche og se pent ut i selve bøddet. Men jeg tenker det lurt å ha litt kontroll når man skal dele georgineknoller, kanskje man skal gi bort noen, så man har en viss idé da på hvilken knoll som hører til hva. Det finnes jo mange forskjellige meninger om hvordan man skal behandle georgineknoller når de skal graves opp og så videre, men det jeg har gjort å la det bli en frostnatt eller to, og deretter grave de opp. Og når det har vært en frostnatt, så blir alt av bladverk og blomster helt svidd, så alt blir bare helt svart, og da det veldig vanskelig å skille de fra hverandre. Så det jeg skal gjøre, det å merke hver eneste plante nå, sånn at jeg har kontroll, og så skal jeg grave de opp når frosten kommer. Men det ser ikke ut til å være med det første, i hvert fall her hos meg, så da tenkte jeg å minne om dette her med merking nå før det smeller. Så kanskje du rekker å gjøre det du også. Og til å merke georgine så bruker jeg bare en sånn oppklippt smørboks. Dette jo sånne lapper som jeg bruker til å merke planter med når jeg sår ting i potter og sånt nå. Jeg lager et lite hull i enden der. Og så blir det å binde en lapp fast på hver sin plante. Jeg innser jo nå at jeg egentlig ikke har så mange forskjellige georginer, og det jo fryktelig trist, for det betyr jo at jeg må nødt til å dra på en liten shoppingrunde til våren igjen. Og jeg gjorde jo egentlig det i våres også, men de tre georginekronene jeg bestilte da, de var helt sånn tørre og halvdeve når jeg fikk de, så ingen av de kom noensinne opp. Så jeg må prøve å kjøpe de på nytt igjen, fordi de tror jeg kunne blitt veldig fine. Og i tillegg så mistet jeg jo også halvparten av georginene jeg hadde i fjor, fordi jeg kødda det til med lagringa. Så det skal jeg ikke gjøre i år, og jeg skal også lage en video når tiden kommer på hvordan jeg graver de opp og hvordan jeg lagrer de. Men det som litt greit nå jo at jeg faktisk vet litt mer hva slags georginer jeg har lyst på og hva jeg trenger. Fordi jeg bestilte blant annet sånne små pompon-georginer, bare sånne små baller. Og de jo litt mer enkle å bruke i buketter, i stedet for de der svære tallerken-georginene som tar opp en hel bukett alene omtrent. Så jeg vet litt mer hva jeg vil ha, og hva slags farger jeg vil ha og sånt nå. Så får vi se hva det blir til etter våren igjen. Det var altså dagens lille tips herfra. Husk å merke georgineknollene dine hvis du opptatt av sånt nå. Og kommenter også gjerne under og fortell meg om hva som din favoritt georgine. Fordi da har jeg litt mer å putte i handlekorva når den tid kommer. Så da vil jeg bare si takk for at du har sett på i dag, og så håper jeg vi ses igjen i neste video. Ha det så lenge!